Da er det bare å lade pistolene. Skal vi se. Vinneren av årets klasse er Cato Sanden. Tusen takk. Han Kato vil gjerne sende Helsing hjem, vil du ikke? Jo, jeg har fått ny dress. Jeg vil få takke alle som har vært med på dette her. Hva skal jeg si? Det har vært mange. Tusen takk, alle sammen.